Hei sann, mitt navn Espen Faugstad, og velkommen til dette kurset her i WooCommerce. Så du har lyst til å lage din egen nettbutikk? Fantastisk. I løpet av dette kurset her så skal jeg vise deg hvordan du kan lage en nettbutikk ved hjelp av dette systemet her som heter WooCommerce. Det er et gratis system som fungerer sammen med WordPress. Så det vil si, du er nødt til å ha en nettside som blir drevet av WordPress, og så må du ta og installere dette programmet her som heter WooCommerce. Og det som er så kult med dette programmet her, er at det er utrolig lett å lære seg å bruke. Så hva er det du trenger? Jo, du trenger en nettside som blir drevet av WordPress. Vi har faktisk et kurs i WordPress, så hvis du ikke har hørt om WordPress eller trenger en liten oppfrisking i hvordan du bruker dette programmet her, så foreslår jeg at du ser det kurset som handler om bruk av WordPress. Deretter så trenger du å gå inn på enten så søker du på Google, eller så går du direkte inn på wooteams.com/woocommerce, og da kommer du inn på denne siden her. Og fra denne siden så kan du laste ned WooCommerce. Og den nyeste versjonen for øyeblikket, det er 2.0.20. Så da trykker jeg på den, og da får jeg opp et lite vindu her, og så trykker jeg lagre. Og da har jeg nå lastet ned dette systemet her, og jeg da er klar til å fortsette i de neste videoene for å installere dette systemet og ta det i bruk. Men før vi gir oss, la oss bare se på noen forskjellige nettsider som blir drevet av dette systemet, så du får en liten inntrykk av hva du kan faktisk gjøre.